I denne filmen skal jeg på en enkel måte prøve å forklare hva som avgjør kvalitet og oppløsning på en video. Et videobilde, det er bygd opp av piksler, bildeelementer, små bildeelementer som til sammen utgjør en helhet. Et bilde bygges opp av prikker bortover og prikker nedover, og så er det da i rader og kolonner. Dette bildet er spilt inn i 4K-oppløsning. Det vil si at da har vi 3840 prikker bortover, og så har vi 2160 linjer nedover med tilsvarende antall 3840 prikker. Det er 4K-bildet oppløst av. Og hvis vi regner ut, så blir det 8,2 millioner piksler per visning. Og så er det da spørsmålet om hvor ofte vises disse bildeprikkene på skjermen. Hva er oppdateringshastigheten? Og det kaller vi for frame rate. Og et vanlig HD-opptak, det ligger ofte mellom 30 bilder per sekund, der alle disse pikslene oppdateres, til 60 bilder per sekund, hvor alle disse prikkene oppløses. Og da er det selvfølgelig dette her med 60 frame rates per second, 60 bilder i sekundet, som er den beste kvaliteten. Men det er langt fra sikkert at øyet ditt klarer å oppfatte det. Så har vi en annen ting, det er bildeoppløsningen. Og der hadde vi før det som vi kalte for 4-3-format. Det var sånn at hvis det var 4 prikker bortover, så var det 3 prikker nedover, og så ganget man opp dette. Det formatet jeg bruker her nå, det er såkalt 16-9-format. Det vil si 16 prikker bortover og 9 rader nedover, som man igjen ganger opp. Når jeg skal spille inn video med min iPhone, så må jeg velge hvilken oppløsning jeg skal bruke. Skal jeg bruke 16:9 eller 4:3 oppløsning? Det er viktig å tenke gjennom i forhold til hva filmen din skal brukes til. I de aller fleste tilfellene så anbefaler vi alltid å filme i denne her vannrett og ikke loddrett, så sant det ikke skal på Snapchat eller TikTok eller noe sånt nå. Men det vanlige er å filme denne veien i 16:9-format. Det er å anbefale. Som du ser på skjermen nå, så har vi de forskjellige oppløsningene som ofte blir brukt i populærtalen. Nemlig 720p, det er jo da oppløsningen 1280x720 linjer nedover. Det vi kaller HD, det er 1120x1080 prikker nedover. Og her kan du se at ofte omtales jo HD som 1080p. Det avhenger altså av antall linjer som du har nedover i bildet. 4K har vi snakket om, og vi vil etter hvert i fremtiden gå inn i 8K. Og da snakker vi om hele 7680 prikker bortover og 4320 rader nedover med pikser per bildeoppdatering.